Mot slutten av dialogen Phaedros let Platon Sokrates fortelle en myte til vennen Phaedros. Den egyptiske guden Thoth presenterer den egyptiske kongen Famos for skrivekunsten, så han mener vi hjelper egypterne til å huske bedre og gjøre det klokere. Famos er helt uenig, og mener stamfor at skrivekunsten vil sørge for at egypterne glemmer. Da blir de avhengig av tegn som tilhører andre, i stedet for at de internaliserer kunnskapen. Og de husker ikke, men blir i stedet bare påminnet. Kort sagt gir skrivekunsten for Thamos bare en illusjon av visdom. En verdt ikke virkelig vis. I klassisk Platons dialogform får dine meningsutvekslinger tjene som fødselshjelp for vår refleksjon på veien mot visdommen. Men den er like fullt mediert gjennom skrift. Det er vanskelig å tenke seg historiefaget og filosofien uten skrivekunsten. Vi tenker kanskje mer på linje med Thoth når det gjelder rolla skriving kan ha i danningen vår i dag. I skoleverket snakker vi i våre dager om skriving som en grunnleggende ferdighet. Nemlig av grunnleggende ferdighet kan lett leie oss inn i tanken om skriving som en elementær ferdighet. Men la oss ikke glemme Thamos sitt poeng. Vi gjør oss avhengige av tegn som ikke tilhører oss. Skriften må internaliseres dersom den skal kunne mediere noe for oss. Denne presentasjonen legger frem noen forslag til hvordan denne prosessen kan skje i historie- og filosofifag. Først skal vi se nærmere på hva rolle skrivingen har i dette faget, som grunnleggende ferdighet og som eksamensfag i historie- og filosofi 2. Deretter legger jeg frem en del konkrete forslag til hvordan en kan jobbe, hentet fra arbeid med skriving i mitt eget klasserom. Teksten som skildrer formålet i historie- og filosofifaget åpner slik. Ved å binde sammen kunnskaper om historie og filosofi med ferdigheter i historisk tenkning og filosofisk refleksjon, kan programfaget historie og filosofi åpne for nye perspektiver på mennesket i historie og historien i mennesket. Som jeg har uthevet her, handler det om å hjelpe elevene til å koble kunnskaper om historie og filosofi sammen med ferdigheter i historisk tenkning og det å kunne reflektere på en filosofisk måte. Slik skal elevene få nye perspektiv. En måte å koble kunnskapene og ferdighetene sammen på er gjennom skriften, og slik blir formålet med skrivekunsten skildret i dette faget. Å kunne skrive i historie og filosofi innebærer å presentere faglige emner klart og konsist med et variert ordforråd og å bruke fagets sentrale begreper i egne arbeider. Det vil si å utforme faglige problemstillinger og drøfte dem ved å bruke ulike typer historisk materiale. Det er også en videre formulering om å kunne vurdere kvaliteten i eget og andre sitt skrivearbeid, men den delen ble ikke vektlagt i det følgende. Det er like fullt en verdifull læringsaktivitet i faget. Skildringen her viser oss at sentrale skriveaktiviteter er å kunne presentere og drøfte. Og hjelp i arbeidet er fagomgrep og historisk materiale. Dette kan en selvsagt jobbe med på mange måter, men før vi går nærmere inn på noen forslag, skal vi innom et annet retningsgivende dokument. For mange av elevene som har valgt programfaget historie og filosofi, blir læringsarbeidet avsluttet med en skriftlig sentralgitt eksamen i VG3. På min skole har vært for eksempel oftest 70-80% av elevene trekt ut til eksamen i fag. En slik eksamen kan fort bli retningsgivende for arbeid i faget, og i det fjerne hører en kanskje kritiske teaching to the test stemme. Men eksamenene i dette faget er såpass åpne og orientert mot faget som helhet, at det er vanskelig å se at den reduserer læringsarbeidet og faget i nevneverdig grad, dersom en skotter mot den avsluttende eksamen i skrivearbeidet underveis. Det er i alle fall godt samsvar mellom skildringer av skriving som grunnleggende ferdighet og eksamensoppgaven.
Jeg har 2 års erfaring som skriftlig sensor i historie og filosofi 2. Og 2 teser kan jeg nok slå fast uten å generalisere for mye. 1. Sensorer i historie og filosofi bruker hele karakterskalaen, fra stryk til sekser. 2. De kandidatene som viser høy grad av måloppnåing, har som oftest alltid bedre skriveferdigheter, ikke bare mer solid faglig kunnskap. En del av de kandidatene som har middels eller under middels måloppnåing, kan gjerne ha interessante filosofiske refleksjoner, men mangler den klare og konsise koblingen til fagbegrep og faglig kunnskap. Å ha fokus på dette underveis i opplæringen er til hjelp for alle elever, men kanskje særlig for de som trenger litt stillas for å formulere tankene sine litt klarere. La oss da se på 2 eksamensoppgaver. I dine oppgaver fra våreksamenen i 2016, som skal dreie seg om bruk av militærmakt, skal elevene gjøre greie for døme på omstridt bruk av militærmakt og argument knytt til disse dømene, og deretter drøfte og ta stilling til om denne maktbruken kan forsvares. Til slutt skal de drøfte og ta stilling til enkeltmenneskets plikt til å engasjere seg i urett, og grensene for hva middelen kan nytte mot urett. I den andre oppgaven her, fra høsten 2015, er temaet vitenskap. Også her skal elevene gjøre greie for, drøfte og ta stilling til. Og i dette tilfellet er det positive og negative konsekvenser av utviklingen av den moderne vitenskapen. Det er lett å se at slike eksamensoppgaver utgjør en nokså kompleks skrivehandling. Eller kanskje bør vi heller si at de er sammensatt av mange skrivehandlinger. For det første kan vi slå fast at det å skrive en sammenhengende tekst kan være en utfordring i seg selv. I tillegg er det altså en tredeling av oppgaver, de delene en skal få til å henge sammen. De siste årene har eksamensoppgavene stort sett vært skåret over samme lesten, nemlig tredelingen med en gjøre greie fordel, en drøftedel og drøft å ta stilling til. Dersom vi tar en kikk på skrivehjulet, som er en oversikt over ulike skrivehandlinger og skriveformål, ser vi at de fleste av disse er integrert i en eksamen i historie og filosofi 2. Gjøre greie fordelen dreier seg både om å beskrive og utforske. Det er både kunnskapsorganisering og kunnskapsutvikling. Kunnskapsutviklingen er også knytt til drøftedelene, og her kan en i noen tilfeller også komme inn i denne konstruksjonssfæren, der en ser før seg og presenterer noen nye teorier i forbindelse med drøfting av andre teorier. Eksamensoppgavene krever også at en skal ta stilling til, og her kommer denne overtydingshandlingen også inn. Implisitt i å ta stilling til ligger det også en argumentasjon. Jeg mener dette fordi slik og sånn. Det bør du også gjøre. Men kanskje den viktigste aktiviteten i eksamensoppgaven finner vi her i skrivehjulet, å reflektere. Det interessante her er at dette også dreier seg om identitetsdanning og selvrefleksjon. Mye kan stå på spill i en slik skrivesituasjon. Mitt forslag er derfor at en bruker tid på å trene på disse skrivehandlingene underveis i arbeidet med faget. Kanskje kan en gjennom systematisk arbeid sørge for at eleven bruker mindre energi på å beskrive, slik at det heller blir mer tid og krefter til å utforske og reflektere på eksamen. En slik prioritering vil nok ikke være ødeleggende for resten av det faglige arbeidet heller. Mitt forslag er derfor å gjøre denne tredelingen både til en pedagogisk strategi og en strategi eller et rammeverk for vurderingssituasjonene. I det følgende viser jeg eksempel på hvordan en kan jobbe med både gjøre greie for, drøft og drøft å ta stilling til oppgaver underveis i opplæringen. Tanken min er at systematisk øving underveis vil hjelpe elevene til å skrive seg inn i skriftkulturen i historie- og filosofifaget, øve emner deres i de ulike skrivehandlingene som vi så på i skrivehjulet, og samtidig øke sjansen for en vellykket eksamen.
Eksempelet er hentet fra arbeidet med de første hoveddelene i historie og filosofi 1. Selv om dette faget er det mange vil kalle et muntlig fag, fordi det blir avsluttet med en muntlig eksamen eventuelt, synes jeg det er viktig å jobbe med skriving dette året også, av to grunner. 1. Skriving er en god læringsmetode. Gjennom å måtte gjøre greie for å drøfte noe skriftlig, blir elevene tvinget inn i fagstoffet på en mer aktiv og forpliktende måte. 2. Den skrivingen elevene bør drive med i historie og filosofi 2 som forberedelse til og på en eventuell eksamen, er såpass kompleks at det kreves mye øving for mesteren. Jeg tenker også med et døme på hvordan jeg kan jobbe med eksamensøving i historie og filosofi 2. Her først kommer et døme på hvordan en kan begynne å øve elevene i å gjøre greie for, i arbeidet med det første hovedområdet, holdtid. Gjennom å dele opp arbeidet i å først lage Venn-diagram, for deretter å gjøre arbeidet om til en tekst, var tanken at det skulle bli lettere for elevene å gjøre selve sammenligningen. Bruk av skriveramme, som jeg har med eksempel på her, kan også hjelpe elevene inn i den måten å skrive på som man gjerne vil ha i dette faget. Etter en slik øving i å skrive seg inn i faget i oldtid, gikk vi videre med en ny skriveøving i hovedområdet antikken. Etter gjennomgang av framveksten av demokratiet i Aten, er det en god øving for elevene å skrive seg inn i det gjennom å måtte gjøre greie for det de nett har lært. Et viktig element for å kunne gjøre greie for på en presis og poengtert måte, er at den har god kjennskap til det relevante ordtilfanget. I arbeidet med ordtilfanget har vi brukt quizlet.com, en nettside med tilhørende app, som gir mulighet til å trene ordtilfanget på mange måter. Mellom annet er det en ny funksjon kallet Quizlet Live, som lar elevene konkurrere i ordinnlæringen i gruppe i klasserommet. En fin læringsaktivitet i innlæringen. En kan selvsagt variere om det er læreren som definerer ordet som skal læres, eller om elevene får gjøre denne jobben. Her ser vi et utsnitt av en slik ordliste, og da elevene skulle skrive denne teksten, var det et krav at de skulle bruke ord fra den lista vi hadde laget. Slike ordlister til de ulike emner vi tar for oss, lager vi jevnlig, og det hjelper elevene å få med seg hva fagomgrep de bør bruke for å gjøre greie for de ulike emner klart og konsist. Etter vi hadde skrevet om framveksten av demokratiet, gikk vi over til å jobbe med historiske kjelder og knytte arbeidet sammen med dine oppgaver, der elevene skulle drøfte synet på styreformene ut fra kjeldene. Her fikk elevene hjelp til å organisere argumenter de finner i kjeldene gjennom dine tabellen, slik at drøftinger de skal skrive etter lesingen blir lettere å strukturere. Det siste leddet i skrivearbeidet med demokratiet i antikken var dine oppgaver, der elevene måtte drøfte demokratiet som styreform og ta stilling til hva de selv mener om dine styreformer. Etter arbeidet med forrige oppgavedel ville det trolig være lettere for elevene å strukturere drøftingen sin her, og å ha noen argument å drøfte ut fra og å ta stilling til. Som dere ser her, har vi gjennom disse tre leddene egentlig skrivet et svar på en slags eksamensoppgave. I denne hoveddelen var vurderingsformen en samtale, altså en muntlig vurdering i gruppe, der temaet skulle være demokratiet, som i dette skrivearbeidet. Derfor var denne skriveoppgaven direkte relevant for vurderingssituasjonen. Men et annet alternativ hadde selvsagt vært å vurdere skrivearbeidet. For meg var det et poeng at det bare var en øving denne gangen. Det kommer av at vurderingsformen etter neste hoveddel, middelalder, skulle være skriftlig. Etter å ha jobbet med fagstoffet på ulike måter, mellom annet hadde elevene fått hjelp til å strukturere lesearbeidet med hvordan den tidligste kristendommen og den antikke filosofien påvirket hverandre, hadde vi en skrivedag der de svarte på denne oppgaven, laget etter eksamenslesten. Her skal de gjøre greie for kristendommens møte med filosofien, drøfte hva filosofi og religion egentlig er, og drøfte og ta stilling til et sentralt spørsmål i mellomalderen, hva er forholdet mellom tro og fornuft? Jeg greier fordelen i slike oppgaver der de skriver seg inn i kunnskapen,
blir naturlig nok en tekst sterkt preget av kildereferanser. Men det er også en sentral del av det å lære seg å skrive i historie og filosofi. Ved eksamenstider i historie og filosofi 2 er nok mer av kunnskapen internalisert, slik at teksten blir mer selvstendig og mindre preget av kildereferanser. Dette er likevel en prosess som elevene trenger å trene seg i for å mestre. En slik skriveoppgave er krevende, og derfor var det viktig for meg at neste vurderingsform var muntlig. Men tanken er likevel å vende elevene til å tenke på forskjellen mellom å gjøre greie for, drøfte og ta stilling til. I arbeidet med renessansen var derfor vurderingsoppgaver formulert etter denne tredelingen, og vi hadde kortere skriveøkt underveis i det faglige arbeidet, der de skrev svar på kulepunkter som de senere skulle vurderes i muntlig. Fordelen er forhåpentligvis at elevene etter hvert vært så van med å kunne gjøre greie for, mellom annet ved hjelp av ordtilfanget vi har jobbet med underveis, at selve skrivehandlingen kan bli mer eller mindre automatisert, i alle fall frem mot eksamenstider i historie og filosofi 2. Drøfting blir en selvsagt også bedre på gjennom øving, og det å måtte drøfte skriftlig tvinger elevene til å strukturere drøftingen litt mer enn gjennom ren muntlig øving. Det er selvsagt i historie og filosofi 2 en virkelig begynner å øve på den skriftlige eksamensformen. Også her tenker jeg at det kan være lurt å hjelpe elevene til å strukturere skrivearbeidet sitt. Derfor gir jeg deg diverse stillas i oppgaveskrivningen. Denne eksamen fra 2014 kan være fin som en oppsummering av arbeidet med hovedområder menneske i moderne tid, politiske ideer og ideologier, og fellesskap, produksjon og forbruk. Som tips til det første kulepunktet har jeg bare tips til utvalg og hva de bør merke seg, mens det andre kulepunktet kanskje blir litt for komplekst for en del elever. Da kan en slik tabell være til hjelp for å strukturere tanken, og senere teksten. En annen struktureringshjelp ser vi i tipsa til kulepunkt 3. Her er det startsetninger som kan fungere som en organisering av drøftinger. Selv om ikke alle elever benytter seg av selve formuleringene, kan likevel sånne setninger hjelpe deg til å se hva kulepunktet egentlig krever av innhold og drøfting. Til slutt er det et poeng at eksamensvaret skal være en sammenhengende tekst. Her kan det være fint å gi elevene tips i hvordan en får en slik tekst å henge sammen, som disse tipsene. Forhåpentligvis er disse momentene kjent for elevene fra andre fag også, men en påminning kan likevel være til god hjelp. Tanken med det forslaget til undervisningsstrategi som jeg har lagt frem her, er også at det å skrive en slik sammenhengende tekst med jeg greier for, drøfte og ta stilling til deler, kanskje kan være lettere å mestre dersom en er blitt vant med å tenke at en vurderingsoppgave ofte har en slik tredel. Kanskje vil det da være lettere å se at en god drøfting både krever at en har gjort greie for noe, og betjener som grunnlag for at en tar stilling til noe. Jeg ser det derfor som formålstjenlig å tenke slik underveis i opplæringen. Ikke fordi historie- og filosofifaget skal dreie seg om eksamensøving, ene og alene, men fordi dine tredelinger kombinerer de mest sentrale aktivitetene i faget, og kan knyttes til alle emner en tek for seg. Å skrive i moderne tenkning i alle fall er en sentral måte å danne kunnskap og refleksjon på. Men som Platons dialog minner oss om, det er en øving i tegn som ikke er ens egne. Systematisk trening kan kanskje bøte på denne utfordringen.